sie wieder zur Fallflucht. Flucke ich fallen? Oder? Du hast Stress auch noch. Noch genug, ne? Noch genug, ne? Oh ja. Det der virka veldig fake. Ja, første oppdrag av sesong 2. Det blir mye drama. Det er nudes, og så er det tunge kyssing. Fight. Og ja, fight er det. Fight er det. Det blir så mye drama. Det er gøy. Hva tenker du om at du ble 12 person? Det er veldig gøy. Vi skal jo ha slåsskamp i dag. Klar? Klar til å slåss? Klart til å dømme, ja, bra. Lydperson, Ingar. Ingar kommer til å si hvem som skal ha mygger. De møter opp hans pult der borte etter de har skiftet til kostyme. Ja, ok, ok. Da blir jeg fiksa mygg på. Tar noen batterier. Begynner å bli vant med det? Ja. Og så har jeg alltid begynt å ta på singlet under, for det får vi alltid beskjed om. Håret mitt er ikke bra i dag. Det er deilig. Vi har vært her siden klokka var 8, halv 9. Ja. Hvordan var det å være i gang igjen? Det er gøy, men også litt slitsomt fordi vi har mye mann som fugger igjen. Jeg har savnet veldig å være på innspilling med alle de andre og ha det gøy. Det er veldig fint. Veldig gøy. Det er gøy å spille inn. Hva synes du om slåsskampdag, gleder jeg? Ja, det blir spennende. Jeg har aldri spilt inn noe lignende, så det blir gøy å prøve noe nytt. 104, take 3. Og dere som står her og ser på oss, jeg ser at det er ikke noe show her! Så brenner det.